Da har vi med oss Arne Blix, CEO I Friend Software. Velkommen. Tusen takk. Kan du først starte med å fortelle oss litt om Friend Software og hva det driver med? Ja, Friend Software et softwareselskap basert I Stavanger. Jeg bor I Oslo. Vi lager en type operativsystem som egentlig et operativmiljø, en plattform som gjør det mulig å jobbe enhetlig på tvers av alt den galskapen vi har I dag av forskjellige operativsystem. Så hvis du har en PC eller en Mac eller en iPhone eller en Android, så det ofte at disse tingene ikke så lett å få til å snakke sammen. Og så må du jobbe litt forskjellig på alle sammen. Ja, programvaren må I hvert fall tilpasses til de forskjellige plattene. Ja, ja. Og så må du installere applikasjoner. Og så må du ordne med lagringsplass. Og så må du kanskje avinstallere noen applikasjoner for å få plass til andre ting. Og så hvor har du lagret det ene, hvor har du lagret det andre, hvilke passord har jeg brukt, og så videre. Det løser vi. Vi får det da mulig å jobbe enhetlig på tvers av alt dette her I en og samme brukeropplevelse, som et brukermiljø, som et operativ miljø, om du vil. Så dette et operativsystem som laget for da, hverdagen vi har I dag, mens alle de operativsystemene du har brukt og bruker I dag, de laget for å fungere på en boks. Vi har laget det som skal fungere på tvers av all den digitale kaoset som der ute I dag, sånn at det blir lettere for deg å navigere. Mm. Men det betyr at for at jeg skal kunne klare å nyttiggjøre med det, så må jeg da installere den operativsystemet, eller? Nei. Nei. Du trenger ikke å installere noen ting. Ikke på telefonen min heller? Nei. Ikke om jeg Android eller iPhone Nei. Eller... Vi legger oss det må opp på... Det må du forklare hvordan du løser. Vi legger oss opp på alt det. Det eneste du trenger, det å kunne identifisere deg og logge deg på. Da logger du deg på, akkurat som du logger deg på en nettside, så logger du deg på Friend, din virtuelle... Med telefonen min? Ja, med hvilken som helst device. Og det det fine. Du trenger ikke å tenke på lenger at alt på den telefonen, eller alt på den PC-en, eller alt på den laptopen. Du trenger ikke å tenke på lenger. Jeg kan logge meg på din PC og være hjemme I min computer. For min så computer. Skrivebordet mitt eller telefonen min blir liggende hos deg, da? Den ligger ikke hos meg, den ligger... I skyen, da? Ja. Så de som kjøper softwaren vår B2B, de kan lage sånn opplevelse for sine kunder. Så vi jobber innenfor helsetjeneste, så har vi noen som driver med elektronisk pasientjournal, og de har tatt og laget en brukeropplevelse som unik for leger, og gjort det slik at leger kan slippe å tenke på å være integrator på legekontoret, men heller være ute hos kunden og logge seg på kontoret der hvor de Og det gjør altså at man kan lage brukeropplevelser som helt annerledes og helt nye på tvers av alle disse siloene. På tvers av Windows, på tvers av Apples produkter, på tvers av Dropbox og Citrix og alle disse tingene. Man slipper å tenke på det I 2018. Det på tide at dette skjer. Men da må vel alle programmene lages på nytt også da? Nei. Det det som det unike. Okay, så Word for eksempel, eller Excel? Ja, eller? Alt dette kan vi da mixe og matche I browseren. Så det vi egentlig gjør, det å ta alle operativsystemene du kjenner, og få de til å samarbeide på et vis opp I en browservindu. Og det browservinduet blir din nye desktop. Så det altså desktop as a service, skrivepult som en tjeneste, som du når med et brukernavn og passord, eller sånn som du ønsker å sikre din tilgang til din virtuelle computer. Og når du har denne virtuelle computeren, så kan du nå den fra hvor som helst. Du trenger ikke å reise lenger med en laptop gjennom, eller gjennom sikkerhetskontrollen på flyplasser. Og hvor enn jeg I verden, så kan jeg nå mine ting akkurat sånn som de var når jeg slapp dem, når jeg gikk hjemme fra I dag. Fungerer det her? Ja. Nå? Ja. Det det som så galt. Det det som så sprøtt, at vi der. Vi ikke bare I 1.0, den kom I juni. Vi slapp 1.1 for en uke siden. Nå vi på vei til å planlegge 1.2. Og da begynner ting å bli modne, og vi ute kommersielt. Og det bare at alle tenker, ja, men vi har jo dette allerede, men... egentlig så har du ikke det. Du har mange tabs, og du har mange forskjellige browsere. Ja, du har Firefox, du har Opera, du har Edge, du har Chrome, du har Safari. Alle de browserne begynner å ligne på hverandre, men de har litt forskjellige krav, og alle prøver å holde deg til dem. Og det det vi forskjellige på. Jeg spiller noen av hvilken nettleser jeg har. Spiller den rolle? Nei. Dette her handler Firefox, altså... Eller Internet Explorer eller Google, jeg spiller ingen rolle. Det nettopp det som poenget. Og det... Det gjør at vi løsriver applikasjonene dine og dine data og din dataidentitet og din dataintegritet fra
hegemoniene. Så dette handler om digital frihet til å velge på tvers av devices, enheter og på tvers av lojalitetsprogram som egentlig operativsystemene I dag. Og siden Friend open source, I tillegg til at vi selger det som Enterprise, BTB og I mange andre valører, så vil du I den gratis versjonen som privatperson eller som selskap ha en full mulighet til å operere helt fritt, autonomt, uten å tenke på meg eller selskapet, egentlig. Hvor mange som bruker det her nå? Ikke så mange som vi håper på, men det fordi vi nettopp kommet ut. Vi må passe på at det funker først, og først så må vi kommunisere til og snakke med utviklerne. For det utviklerne I verden som kommer til å lage fantastiske løsninger med denne teknologien. Det å lage endelige sluttløsninger, sluttopplevelser for sluttbrukerne, for konsumentene, eller altså brukerne, eller for selskaper, det ikke vår kjernekompetanse. Vår kjernekompetanse å lage operativsystemet. Det det vi gjør. Ja, men hvis dette her fungerer... Og mange applikasjoner til det. Ja, men hvis dette her fungerer allerede, hva det da som må lages av andre? Det å lage forskjellige brukeropplevelser og apper, eller? Og kombinere forskjellige ting og gjøre de integrert inn I Friend. For det Friend kan da ta med seg gammel legacy. Altså, jeg har vært I finansteknologi I 15 pluss år. Vi bruker fortsatt Fortran og Cobol, disse gamle stormaskintingene, de står fortsatt I mange banker. De ikke laget for web. De ikke laget for den internett sånn som internett I dag, med høy konnektivitet. Så det vi da gjør at vi kan løfte sånne legacy-systemer uten å flytte dem. Så vi kan altså ta data der de og applikasjoner der de og så streamer vi innholdet. Det litt sånn som Citrix har gjort I mange år, og litt sånn som VMware Horizon har gjort I mange år. Men vi flytter altså ikke nødvendigvis på applikasjonene eller på de store mengdene data. Vi bare sender kallet der hvor applikasjonen og får svaret tilbake. Så vi slipper å installere noen ting. Ja, men hvis du tar det litt enklere da. Mm-hmm. Vips for eksempel. Ja. Kan jeg få det på skrivebordet mitt hos deg? Ja. Det funker. Automatisk. Det burde funke, ja. Ja. Burde funke eller funker? Ja, ja, vi har ikke testet det, men det en applikasjon som 5000 andre applikasjoner. Og det, Vips kjører på Android og Vips kjører på iOS, så da burde det fungere hos oss også. Ja. Ja. Ok, men du sier brukeropplevelser, men vi har jo... Jeg har den programvaren jeg trenger på PC-en min, og jeg har de appene jeg trenger på telefonen min. Så hva det jeg trenger mer? Ja, men du har... du må bruke PC. Du kan ikke bruke en Mac. Nei. Eller motsatt, ikke sant? Ja, det kan du. Det finnes jo for så vidt løsninger for det også. Min kone grafisk designer, og hun bruker en iPhone, og jeg bruker en Android, for jeg en type PC-person. Og da det en del ting som ikke går så lett mellom oss. Og det jo bare tøys i 2018. Men nå snakker vi veldig mye om hva sluttbrukerne kan gjøre I dag. Og det klart, I dag, I så tidlig versjon som vi så jobber vi mest B2B. Og vi jobber mest for å få andre utviklere til å se lyset, og tro på og forstå at dette faktisk funker, og begynne å ta det I bruk. Og så lager vi masse applikasjoner som vi da, for å vise frem, og for å gi brukeropplevelser, og så begynner vi å kommersialisere de. Men dette klart, vi har hentet 25 millioner kroner inn til Friend siden vi startet, og det har ikke vært lett. Alle tror jo at det har vært gæren. For 3 år siden så sa folk at det går ikke an, det umulig. Det du prøver å gjøre, det snake oil, eller det utopia. Folk lo av meg. Nå det ingen som ler lenger. Og nå kaller de han som kom med dette som konsept, Hogne Titlestad, som en usuvanlig person fra Stavanger. Dette et Stavanger-selskap. Han av mange nå anerkjent som den nye Linus Torvalds. Og da snakker vi om toppsjefer I Huawei, vi snakker om professorer på universitetet rundt omkring, som begynner å kalle han for den nye Linus Torvalds, fordi det såpass stort og det såpass nytt. Linus Torvalds lagde jo Linux. Mm. Det vi nå gjør, det jo også da et open source-prosjekt, men også enterprise-versjon, hvor da Hongen og jeg har klart å spille sammen og fått en fantastisk samarbeid hvor vi utfyller hverandre. Jeg har lært ganske mye om operativsystemet de siste 3 årene, som jeg ikke ante om. Det har vært en fantastisk, og en fantastisk reise. Men hovedmålet ikke der vi I dag. Dette bare starten. Mm. Du har hentet 25 millioner tidligere.
Har du brukt opp dem nå, eller? Ikke helt. Men du har litt igjen? Jeg har det. Ja. Nok til å gjøre det vi skal. Jaha. Og når vi startet I 2014, så ble vi enige om at dette egner seg best for desentralisert kjøring. Hvor altså du bygger tilliten inn I autonomiteten. Det jo egentlig det blockchain handler om. Det handler om tillit I at det autonomt, at det selvkjørende. Så vi skjønte at da må vi bygge dette først kommersielt og trygt I den konvensjonelle verden, sentralisert. Men siden teknologien så egnet og så lettvekt, så lar den seg veldig lett nå kjøre over I blockchain-verden, desentralisert. Og etter hvert autonomt. Mm. Blockchain stikkordet for virksomheten deres fremover? Nei, vi må gjøre begge deler. Okay. Så jeg må faktisk stå med en fot hvor jeg kommer fra, I konservativ, ordentlig, ryddig, skikkelig, alt som har med equity og alt som har med finans og tradisjonell bank å gjøre. Det det jeg jobbet med I alle disse årene. Og så må vi da, blockchain bare en ny type fantastisk teknologi. Internett. 4.0 eller noe sånt? Ja, det det mange kaller det da. 3.0 og 4.0, det stiligste. Ja. Det som poenget der at det man tar da og desentraliserer, og det vil si at I stedet for at du og jeg og alle andre har hver vår database, eller hver vår hovedbok, for å snakke til de som ser på oss I dag, som forstår hva en hovedbok så I stedet for at man har mange hovedbøker som skal synkroniseres og samstemmes, så har man egentlig da en hovedbok I en blockchain, som alle deler. En database som alle deler og alle ser, og alle kan være med på å se at dette den omforente, avstemte hovedboken, databasen, sannheten. Og det gjør jo mye billigere. I stedet for å drive 20 eller 40 eller hvor enn mange forskjellige databaser eller hovedbøker, så har man en. Det konseptet egentlig av blockchain, og at man da oppdaterer alle transaksjoner I en og samme bok. Så når vi nå tar vår teknologi, som står da med en fot trygt, godt plantet I BTB-integrations-enterprise-verden, og lager tradisjonell software og tradisjonell salg av software, så setter vi nå en fot inn I blockchain, desentralisert, distribuert ledger, distribuert hovedbok, distribuert database-verden, og vi skal ha en fot I begge leire. For det må vi. Og grunnen til det at det ikke noen som kommer til å hoppe til den nye verden av blockchain, og det ikke alt som egner seg for blockchain og desentralisering. Det mix som trikset. Men operativsystemet likt, eller? Friend bryr seg ikke om det der eller der. Så det operativsystemet som du snakket om I sted, ja, det fremdeles. Ja. Men da dekker det også blockchain-løsninger. Ja, så denne nye finansieringsmetodikken vi nå skal gi oss inn på, som en crowdfunding, et forhåndssalg og en prosjektfinansiering av å få til det vi nå ser oss for I denne ICO-en, Initial Contribution Offering. Ja, for I stedet for å gjøre en emisjon, så skal dere gjøre en ICO. Ja, riktig. Mm. Så skal vi gjøre en emisjon senere I den konvensjonelle butikken. Det kalles da for fiat. Hvis du I kryptoverden, så kaller du alt som ikke kryptoverden, det kan man for fiat. Mm. Så jeg jobber da, og det har litt med god bil eller ikke så god bil å gjøre da. Eller ekte penger og digital valuta. Ja, digital valuta ekte penger. Det I mange, mange meninger av ordet. Mm. Det bare at en digital valuta har så mange mange muligheter og så mange bedre egenskaper. En krone som ikke du vet hvor har vært den. Men det andre benet da, stikkordet blockchain. Ja. Hvor mye penger trenger dere for å utvikle den virksomheten? Budsjettet som vi satte for denne ICO-en benchmarket på en minimum 15 millioner dollar. Da gjør vi prosjektet, men I en liten format. En medium I 30 millioner dollar. Da gjør vi prosjektet I en litt større format. Og en maksimum cap på 60 millioner dollar. Da gjør vi alt. Dette beskrevet I en såkalt white paper, mm-hmm. som dagens PowerPoint I forhold til 1995 I Silicon Valley. Mm-hmm. Og det klart at ICO jo det litt cowboy og det litt Klondike, og man må skille mellom gode prosjekter og dårlige prosjekter og rene svindel. Det finnes det. Mm-hmm. Det mange som jakter på penger her, og det veldig mange ICO'er som ikke så seriøse. Og de fleste av dem, de har ikke en teknologi som allerede oppe og kjører.
det det som det unike med oss, I tillegg til at vi faktisk har en kickass-teknologi som et helt operativsystem. Og det ganske drøyt, fordi vi lager da et nettverk, Friend Network, hvor vi kobler på alle disse vanskelige integrasjonene, det som de færreste utviklere faktisk kan I dag. De fleste utviklere jobber jo I web. De fleste utviklere I dag, de litt yngre, og de webutviklere. De litt eldre og litt mer hardcore utviklerne, de nede på hjernet, nede I dybden, og det vanskelig, og de blir det færre og færre av. Så det Friend gjør, at vi ligger oss oppå, passer på at vi kobler alle disse tingene sammen, og så gjør vi det enkelt for dagens utviklere å bruke denne teknologien. Så det vi da egentlig gjør, at vi lager en verktøykasse, Friend Unifying Platform, som både passer på Fiat, eller den konvensjonelle verden, I forstand at alt kan veksle inn til Friend Network der, og så tar vi og kobler den sammen med den desentraliserte blockchain-teknologien som finnes der ute. Og da har du det I et nettverk, og når det nettverket da oppe og kjører, så legger vi en butikk opp på nettverket, en Friend Store, akkurat som Google Play eller App Store. Og denne markedsplassen, den trenger man en digital valuta for. Hvorfor det? Fordi du må kunne kjøre nano- og mikrotransaksjoner, altså på veldig små transaksjoner, da snakker vi om en milliarddels øre. Altså den minste bestanddelen av ether, som denne valutaen til Ethereum, den en gange 10 I minus 18. Hvorfor trenger man så små små Jo, for det maskinene som kommer til å handle en del med hverandre her. Innenfor IoT, og det å kunne altså alt som har med krypto, og alt som har med digitale valuta å gjøre, det handler egentlig om insentiver. Og jeg har jo jobbet med insentiver I 15 pluss år, hvis det kan man gå og sjekke I bakgrunnen hva jeg har drevet med før. Og det å da finne og identifisere når to botter står og snakker med hverandre, hva billigste veien å få til en transaksjon, hva billigste veien å kjøpe en tjeneste, så kan man da insentivere nede på CPU-cycle eller nede på bit-nivå. Det vil si at du kan få en maskin til å velge å gå til høyre eller gå til venstre med en sånn mikrotransaksjon. Og det klarer du ikke å gjøre med dagens valuta, og du klarer ikke å gjøre store, raske transaksjoner I dag med dagens kostnadsnivå. Det som blockchain-teknologien gjør da, at den muliggjør masse trygge, transparente transaksjoner til en fraksjon av kostnaden som vi kjenner I den konvensjonelle finansverdenen I dag. Men dere skal da hente et sted mellom, hvis dere nå har regnet riktig, sånn 120-480 millioner kroner? Det det som budsjettet for å gjennomføre det prosjektet som står beskrevet I whitepaperen. Og da skal dere selge sånne digitale mynter ja. For å få inn de pengene? Eller tokens? Og det altså et forhåndssalg. Mm. Så det akkurat det samme som at du forhåndsselger billetter til en konsert du har tenkt å holde. Mm. Og hvis du får solgt nok billetter, så arrangerer du konserten. Forskjellen her ta Tusenfryd, det kanskje et bedre eksempel da jeg har brukt det før. At du skal bygge Tusenfryd nummer to. Og den bygger du hvis du får prosjektet finansiert. Og da har alle de som har vært med på å finansiere det, de har en bruksrett. Den bruksretten kan de da bruke, men noen velger jo også å omsette den før konserten eller før ting I gang. Men det må du si litt om. Hvis, du da kjøper, hvis jeg da kjøper tokens for noen kroner, ja, ja. Hvilke rettigheter får jeg da? Da har du en rettighet. Eller hva får jeg? Du har en rettighet. Du får en token, den må du ha på din digitale wallet, som også kalles for en krypto-wallet. Og holde på den til vi oppe og kjører. Og vi kommer til å kjøre fortere og raskere enn mange av disse prosjektene, fordi, altså komme I gang fortere eller raskere enn mange av disse andre prosjektene, fordi vi allerede har teknologi som virker. Mm. Så sannsynligheten at vi kommer til å få dette her til meget høy. Et fantastisk team, det kan vi snakke mye om. Men denne token, da, Friend Network Token, eller FNT, den gir deg en rettighet til å kunne kjøpe tjenester på denne markedsplassen. Du må ha den token for å kunne kjøpe tjenestene? Ja, det det som valutaen okay. der. Men da setter vi opp I tillegg, så finner vi underleverandører som gode på dette, til å veksle, det skal ikke vi gjøre, for det lisensbelagt, veksle mellom sånn token og andre tokens, og sånn token og fiat, eller da konvensjonell... Norske kroner, for eksempel. Ja, for eksempel. Eller invoice, til og med, at våre kunder på den konvensjonelle siden kan sende en regning til vårt konvensjonelle selskap og kjøpe tjenester I butikken.
Og da betyr det at butikken vil kunne ta imot alle mulige typer valuta, og kunne tilby tjenester som blendet teknologi, både konvensjonell teknologi og moderne, desentralisert, blockchain-basert teknologi. Mm. For det, alle som har jobbet med finans og bank lenge, de vet at det ingen som bare hopper inn I noe nytt. Det en transisjon. Det en evolusjon. Det ikke noen revolusjon, dette her. Men hvis jeg da kjøper en tokens, eller noen tokens, ja. Får jeg en eierandel? Du får en eierandel I tokenøkonomien, men tokens har ingenting med egenkapital å gjøre. Det det som vanskelig, og var vanskelig for meg også å forstå. Tror meg, jeg har jobbet med egenkapital I 15 pluss år, og delt opp cap-tabler I aksjebaserte insentivordninger for veldig mange selskaper, og det var veldig vanskelig å forstå. Men tokenøkonomien har ingenting med equity å gjøre. Tokenøkonomien, den har ingen utsteder. Utstederen et program. Programmet kalles en smartkontrakt. Og den smartkontrakten, den legges I blokkjeden Ethereum, I dette tilfellet. Og da ligger smartkontrakten og bestemmer, det den som utstederen. Så den har både VPS-funksjonen, så den holder orden på hvem som til enhver tid har, hvilken adresser som har det til enhver tid. Den holder orden på aksjonærrettighetene og aksjonæravtalen, om du vil. Den holder orden men det noe annet aksjonære, det har ikke noe med tokens. Nei, nei men nå snakker jeg I overført betydning, okay. da, takk. Ja. Så det smartkontrakten og alle tokens, de vet hvilke regler som gjelder. Og det derfor folk misforstår ofte da, at token, hver tokens forskjellig fra en annen token, og de forskjellige på forskjellige måter. Mm. Men hvis det ikke noe utsteder, hvem har da, hvis det finnes noen forpliktelser, hvem det som har forpliktelsene overfor de som har kjøpt? Whitepaperen ikke et prospekt. Whitepaperen en prosjektbeskrivelse. Og så har da Friend satt opp et datterselskap som heter Friend Network AS, som sier at det villig til å ta på seg, og også kompetent og kapabel til å ta på seg dette prosjektet med å sette opp prosjektet som beskrives I whitepaperen. Og det best effort basis. Det mye risiko her, det ingen tvil om. Alle ICO-ene basert på cirka samme logikken. Noen tokens asset-backed, og noen property-backed, og noen forskjellige. Men de fleste har denne type metodikk, hvor prosjektselskapet tar på seg prosjektet for å levere det som beskrevet I prosjektbeskrivelsen, som da heter en white paper. Mm. Og man setter dette autonomt I smartkontrakten, og så det, og da kommer man I gang. Men så det ingen tvil om at governance av en sånn smartkontrakt, hvordan utvikler den seg? Der strides de lærde en del, for en del utviklere de mener at code is law, kode lov, sånn det. Mens pragmatikere, som forstår at dette en evolusjon, ikke en revolusjon, de skjønner at her må man også ha mulighet til å bli bedre og til å endre seg. Og da vil en sånn type token, sånn som vår Friend Network Token, få flere egenskaper. I stedet for bare konsensus stemmerett, som alle som eier token har. Det jo sånn bitcoin lagt opp. 50,1% av de som har bitcoin kan bestemme om en transaksjon riktig eller feil. Ikke sant? Det gjelder også for alle andre sånne tokens. Men I Friend Network Tokens tilfelle så ønsker vi og har til hensikt, og det står det også I prosjektbeskrivelsen, at dette skal etter hvert bli en autonom infrastruktur, Friend Network og Friend Store, til glede for alle. Mm. Men hvis det spiller noen rolle, hvem det som eier det selskapet, det prosjektselskapet? I Friends tilfelle så det Friend, toppselskapet Friend Software Corporation, som eier det. Der har vi jo vanlige investorer. Investinor, du med I veier, Investinor. Med som eier. Statlige investeringsselskapet. Det statlige investeringsselskapet med som en av mine aksjonærer og med I styret. I toppselskapet? Ja. Mm. Og eier da også prosjektselskapet som skal 100%, ja. Gjøre den jobben? Det riktig. Og finansieringen for å gjøre den jobben kommer fra? Hvem som helst. Ja, som kjøper tokens. Og finansieringen jo egentlig en pre-sale. Det en crowdfunding. Det ikke en investering de gjør. Det en forhåndskjøp. Mm. Så det veldig, veldig viktig at man skiller mellom det. Mange sier at det heter noen hybrid da, mellom en crowdfunding og en ICO. Ja, det kan du. Ja, nei, altså ICO-er slik. Okay.
De faktisk, mange sier det initial coin offering, men det faktisk ikke det, altså. Hvis man går og snakker med de... Collaboration offering? Nei, det initial contribution offering. Okay. Ja, og det litt legal semantikk, men det faktisk det det og den består av enten bare en token generating event, altså at man lager en token, at man da får smartkontrakten her, man får en Ethereum inn, den spyr ut en token. Det en maskin, et program som gjør det. Ethereum inn, token ut. Ethereum inn, token ut. Det en token generating event, det en passiv handling. Og det altså ingen financial intermediary her. Så en ICO kan være bare det, eller det kan være en mix av det og en presale. Og det det vi gjør I Friend, vi gjør en presale også. Presale til presale. Og det at man også kan da bidra med vanlige penger. Og så setter vi da I kontrakten, når vi har mottatt vanlige penger, så setter vi hvem som skal ha tokens for de pengene. Mm. Der vi I gang allerede, og vi har allerede passert 2 millioner dollar som har kommet inn. Og dette går nå unna. Men de som da kjøper tokens, de har på en måte ikke noen andre... De har ikke noen rettigheter på en måte, jo, som en vanlig aksjonær. Nei. Dette det helt riktig. Det har ingenting med, de har ingen rettigheter I forhold til aksjeloven. Nei, dette jo ikke en aksje. Det ikke en security. En token som en billett. Men det står jo bak på billetten, så står det vi skal holde konserten, du skal få se AHA eller Bruce Springsteen, og ikke sant? Da, og det det whitepaperen står. Og det klart at den whitepaperen, den går an å lese uten å være teknisk flink, men da må du bare skumme over det du ikke skjønner. Jeg skulle spørre, det nok kompetente mennesker der ute til å... Ja. Kjøpe så mange tokens som du skal selge? I høyeste grad. Du kan tenke deg det at vår ICO ikke på en kompleksitetsgrad, så tenker jeg den sånn, den medium plus, men den ikke på toppen. Det finnes ICO der ute som veldig komplekse å forstå, og så finnes det de som vi og andre ikke forstår, og da kan det være at det noe galt. Men bare for å si det, så det da I vanskelighetsgrad, så de blir jo rated. Så Standard & Poor's og Moody's har ikke kommet hit ennå, men det finnes ratingbyråer som jobber med dette. Men de har jo bare 2 års erfaring, ikke 100 eller 130 års erfaring når det gjelder Standard & Poor's og Moody's. Men så det gjelder altså å forstå teknologien og å forstå menneskene bak, og det det som det viktige. Due diligence I dette, det gjennomføres ved en beinhard, brutal social proofing på meg og på Hogne Titlestad og de andre I teamet. Og den skikkelig tøff, altså. Og hvorfor gjør du dette her? Hvem du? Hva driver du med? Hva har du gjort før? Hvem gjør det? Alle de som interessert I å bidra, som skjønner dette her. Og den teknologiske proofingen også beinhard. Og hvis du da skriver noe som folk ikke liker, så blir du kjørt på Reddit og på de forskjellige sosiale medier. Og du får, da får du troll som kommer og banker på, eller ikke banker på, og begynner å prøve å hacke deg. Så det en ganske tøff... Dette basert på Ethereum. Hva betyr det? Altså token FNT da, basert på Ether, Ethereum. Ja. Hva betyr det? Ja, Ethereum noe helt annet enn Bitcoin. Ethereum en blokkjede det også, og en valuta. Men Ethereum kan du for seerne her da, og for folk som tenker på en fiat-måte, tenker kommersielt, så kan man tenke Ethereum som en type børs og VPS og I ett. Det en hovedpulsåre som man kan legge inn smartkontrakter I, og hver sånn smartkontrakt kan for eksempel ha en token, sånn som vår Friend Network token. Så Ethereum en type standardisert nettverk. Den har en tokenstandard som heter ERC20. Det har kommet en ny en ERC23. Og som et sånt type framework. Og så legger man en smartkontrakt inn som har sitt eget univers eller basar eller egen økonomi I seg. Og I dag så det altså 1414 I dag morges så jeg. Forskjellige tokens. Cryptocurrencies, men de burde jo egentlig bare hete digitale valutaer. Krypto har vi hatt siden matematikken ble oppfunnet for mange tusen år siden. Og Visa Card og Mastercard og Amex også tokens. Det tokenization. Dette har jeg jobbet med I en del år. Men det også krypto. Men det liksom anerkjente, men det proprietære standarder, og det ikke distribuerte.
det sentraliserte teknologier. Så Ethereum jo åpen hovedbok. Så alle kan se alle transaksjonene. Alle kan se alt som foregår. Og politiet og etterretningstjenesten, etc. De liker jo blockchain. Fordi faktisk så blockchain det inverse av folk tror. Den laget for transparens. Du må huske at denne teknologien laget som en motpendel til finanskrisen. Den laget for å ha kortene på bordet. Den laget for å fjerne fordyrende mellomledd. Så det åpen hovedbok. Det som lukket, det adressene. Hvem som... Hvem det som gjør handel? Mm. Og det selvfølgelig en issue. Men det jo at over tid, hvis en adresse blir kjent, hvis det blir kjent at du har den adressen, så kan man gå tilbake igjen til tidenes morgen og se hva du har gjort, og man kan følge deg hele veien fremover. Men tilbake til deres token da. Ja. Det mange omløp forløpig forresten, eller det ikke kommet så langt? Nei. Token generating event starter den 19. februar, og varer til 9. mars. En måned forsinket, eller? Ja, vi måtte gjøre en del... her kan man ikke kjøre før man klar. Det akkurat som, akkurat som å planlegge en børsnotering. Du kjører ikke før du klar. Hvem det som... Ved en emisjon så det noen som tilrettelegger for emisjonen. Ja, ja. Hvem det som gjør det for dere? Vi har... Unnskyld, uten kaffe så stopper jeg og IT-verden. Vi bruker noe som heter Zeppelin. Og det best in class som jobber som les som Big Four type revisjon innenfor smartkontrakter. Det et selskap? Det et selskap. Som, og dette de som har nær tilknytning til Ethereum økosystemet. Og de hjelper meg å sove om natten for å være sikker på at det ikke kodefeil i denne smartkontrakten. Men det de som legger til rette alt da, som gjør at det tokens å selge for deg? Eller? Ja, vi bestemmer hvordan vi designer alt. Men det de som vetter og auditerer og sjekker og security-sjekker at dette går riktig for seg når det først settes i gang. Så det min og alles forsikringsbillett, og den ganske dyr. Så betaler de tokens kanskje så? Nei, de får betalt de skal ha fiat-penger. De skal ha begge deler. Eller, ja, det er forretningsfolk, ja. Men du må huske at sånne tokens stort sett ekstremt likvide, veldig raskt etter en ICO. Vi har selv satt på en selvpålagt 30-dagers block period etter ICO-en ferdig, for å la støvet legge seg og passe på at alt klart, før man åpner for at folk kan begynne å handle. Og når folk da handler, eller ønsker å selge eller kjøpe, så gjør de det peer-to-peer. Direkte seg imellom. Ikke på en markedsplass? Ikke hvis ikke de ønsker det. Og da vanligvis så kommer det skyggemarkedsplasser som begynner å rapportere priser, rapportere transaksjoner. Og så kommer folk til å ringe meg etter hvert og spør, har du ikke lyst til å notere deg på den eller den eller den eller den? Så får vi se hva vi gjør. Men vi har ikke noen planlegger om å gå på en type kryptobørs. Vil ikke det være en fordel for de som skal kjøpe, at det en likviditet i det, at de vet jo. At det en likviditet i det? Men jeg sa ikke når. Jeg sa akkurat nå har vi ikke planen med det. Nå er vi ICO ferdig, og så vil sånn trading begynne å skje, og så vil ting komme litt av seg selv. Det litt av det uvanlige i denne sporten som heter blockchain-teknologi og desentralisert teknologi og digitale valuta, det at en del av veien må man dessverre lage mens man går. Fordi det går så vanvittig fort. Og derfor denne social proofing av meg og teamet mitt, og av teknologien vår og våre planer, så brutal. Fordi alle som i denne gamen her, de vet at dette går fort, og de vet at ting kommer til å endre seg. Så de mer opptatt av å vite hva tror de Arne og Hogne og andre kommer til å gjøre når noe skjer, når noe går galt. Noe kommer til å gå galt, det klart det. Det vet alle som har vært i butikk. Og da det ikke hvordan du gjør det i dag, men det hvordan du håndterer ting når de ikke går så bra som planlagt. Og det må vi ta høyde for, og det må vi være forberedt på. Og det handler mye mer om å vise at man har domeneforståelse, og å vise at man har både de rette holdningene til dette her, at man ikke ute for å gjøre en money grab og bare blåse opp. Vi har justert ned budsjettene våre etter hvert som eteren har gått opp. Vi hadde ikke trengt å gjøre det.
När du hade tänkt att sälja 50,000 Nej, först skulle vi sälja 200,000 Ether. Ja. Mm. Och så har ju Ethern dubblat sig, ikke sant? Så då gick vi ner till 100 mm. och då gick vi nettop nyligen nå ned till 75,000 Ether som är max Ether. Mm. Och det är ju man måste ju tänka på volatiliteten här. Men då Ether det är valutan i Ethereum, ikke sant? Det är riktigt tack. Ja. Och det är den vi henter och så trycker vi lager vi tokens eller smart kontrakten lager tokens. Mm. som då vill vara högt korrelerat med Ether till att börja med och så vill de börja också leka lite var för sig sannsynligtvis men det vill nog vara en autokorrelation med Ether. Men de som då inte vill vara med och köpa tokens men som vill vara med höjer upp ja. Och putter skickliga pengar in och ja. Ursäkta uttrycket. Nej, få ordentliga aktier. Och få ordentliga aktier tillbaka. Ja. Ja, ja. Vad hur gör de det? Nej, de borde ju ha varit med när jag var runt med hatten här I fjol då. Ja. Och men de får chansen en gång till och Nå gjør vi denne ICO-en, og forhåpentligvis så står vi da I mars med et smil, men også et alvor. For da begynner jobben, det vet jeg. Da begynner ordentlig jobben, og da det ikke småbutikk og lek lenger. Da det plutselig et sted mellom 500-600 millioner norske kroner, eller mer. For nå vi låst til eterprisen, så hvis eterprisen går til himmels nå, mm. så blir vi med den. Det ikke noe jeg ønsker, men det for at jeg må, man må låse ting inn I smartkontrakt. Och då kan du inte göra en last minute changes. Ja, vil, betyder det att FNT token som det har låses till Nej, smartkontrakten och ICO:n är låst nå till ett budget till en växlingskurs en FNT, en ether är lik 20,000 FNT. Och den är den som vi startar med och så vill ju ether och FNT börja och löpa var för sig efter vart som när ICO:n är färdig. Mm. Men till ditt spørsmål om vad med egenkapital, equity och en emission, så är det vår klara intention I andra halvår 18 att bygga den delen av butiken. För jag kan inte annat än som kundeförhåll mellan de två butikerna, alltså FNT-ekonomin, den må ha sin integritet och sin ägarskap till sin IP och Fiat eller konventionella delen av Friend Software Corporation har sin IP och den har sin ekonomi. Och det var den vi började att snacka om det med det felles skrivbordet och felles operativsystem och ja. Och ja, det är det som också vill gälla I blockchain, mm. det är bara att I blockchain och decentraliserat så vill man då blända detta här. Mm. Så upplevelsen för brukarna vill vara den samma. Man går in I en butik, man väljer om man vill betala med Fiat eller med Ethereum, FNT eller med en andra token och så beställer man det man vill ha och så checkar man ut och betalar. Hur många som jobbar med det här hos dere? Hvis du tar hela verksamheten? Ja, nej, jag fick först alltså equity issue nästa halvår så I Q3 Q4 så kommer vi att köra en stor equity issue. Till ditt spørsmål om hur många som jobbar I Friend så är vi idag 15 på payroll och 15 på flexibel payroll, altså som konsulenter og som rådgivere med litt equity og forskjellig, for å strekke disse 25 millioner fiat-pengene som vi hentet, og det var ganske mange av mine penger også gikk inn I det. Mm. Så jeg har masse skin in the game selvfølgelig, som en av grunnerne, og så man har jo prøvd å strekke de pengene så lenge som mulig. og så har vi vel 15 som jobber gratis, som bare prøver å fortelle Hogne og meg og andre at de fortjener en jobb når vi har råd til å ansette dem. Og så betaler jeg til lærer nå. Ja, og så har vi 2,000-3,000 beta-testere som hobbyaktivister rundt omkring, altså aktivister, altså hobbyentusiaster det riktige ordet, rundt omkring I verden, som har skjønt hva vi driver med og elsker prosjektet. Og det, jeg skulle ønske dere og andre kunne lese alle de fine kommentarene vi får når folk faktisk frivillig nå sender penger sender Ethereum til oss basert på en prosjektbeskrivelse, basert på tillit, basert på våre planer I et forhåndssalg, fordi de ønsker å se og forstår hva vi har tenkt, og de ønsker å få denne opplevelsen, både for utviklerne og for sluttbrukerne. Tenk deg å slippe passordet. Tenk deg å slippe å forholde seg til, ja, jeg har en sånn en, og du har en sånn en, ja, vi kan ikke leke sammen. Tenk deg hvor mye penger vi kommer til å spare, og tenk deg hvor mange fantastiske produkter og brukerlevelser som vi kommer til å kunne spåne når vi tar bort mange av disse kunstige hegemoniene, disse kunstige bremsene. Det veldig ineffektivt, og det kanskje det
som driver meg mest, det det logiske I å integrere og få ting til å være mer flytende. Så det heter jo faktisk liquid software, dette her, og det litt morsomt. Mm. Hvis man aksjonær I toppselskapet... Ja, sånn da, som Investinor. Sånn som du og Investinor. Og, ja. Ja. Mm. Hvorfor skal man da kjøpe tokens hvis man en investor? Det et veldig godt spørsmål. Og det snakker jeg mye med investorer om, Investinor om, og de har jo et mandat at de kan kun investere I egenkapital eller I lån. Mm. Og de som porteføljeselskap så ønsker de å hjelpe oss, og jeg ønsker å bli hjulpet. Og så de frustrert, og så jeg frustrert, for det Stortinget som bestemmer mandatet til Investinor. Men her må vi følge med timen, så vi har jo tatt initiativ til dette med både til departement og til finanstilsyn. Og rentekring nå, og ha møte neste uke med dem for å diskutere blant annet dette og det å gjøre ISO-en trygt I Norge. Hvorfor skal man det? Jo, som jeg sa I sted, en token den både en rettighet til fremtidig bruk, men det også en medbestemmelsesrett. Den medbestemmelsesretten har du ikke som aksjonær. Det kun som tokenholder at du har det. Ja, du kan jo ikke være aksjonær I... Det selskapet... Nei, for det en tokenøkonomi, ja. Og det tokenøkonomien og tokenreglene som gjelder. Der gjelder det ingen aksjonærregler, det gjelder token-designen og det som står I whitepaperen, det det som gjelder for FNT. Mm. Så det der folk må liksom skille mellom equity, aksjonæravtale, aksjelov og statuter, for det securitized, og det EK, mens en token... jeg kaller det pseudo-equity, men det ikke equity. Men du får på en måte en eierandel I teknologien, da, fordi ja. At token omsettelig. Det riktig. Ja. Og tokenprisen vil mange hevde egentlig et speil av fremtidig omsetning. Det til enhver tid cirka prisen av, burde være prisen hvis du går inn I økonomiteorien på pengeteori, så vil du se at dagsprisen på en token den en refleksjon av fremtidig omsetning. Og vi tror det kommer til å bli en ganske travel, hyggelig Friend Network og Friend Store, for den agnostisk. Og den trenger ikke å koste 30% å selge ting I den butikken. Mm. Men det gjør det I App Store og Google Play og I Windows og hos Amazon, så koster alle 30%. Det jo litt artig at alle har 30% som sin fee. Hva en friendly prosentsats da? Ja, 11% kanskje. Ikke sant? Så dette kommer til å bli en busy place, og det veldig mange utviklere der ute som ganske forbanna på hvordan tingenes tilstand I dag, og som elsker det vi kommer med, fordi det open source. Men dere 15 pluss noen betatestere. Hvis dette her nå går... Ja, betatesterne et par tusen da, ja. Så det en del. Ja. Ja. Hvis dette her nå går bra, og dere får inn 120 millioner eller... Ja. 400 millioner eller 500 millioner. Ja. Hvor mange mennesker trenger dere da for å utvikle det som dere drømmer om? Maks eter, som mange som kjenner denne spacen godt tror vi kommer til å få. Og bare for å ha sagt det, en del av ICO-ene blir fylt på både på timer eller minutter. For det maskinelt. Mm. Står det I, da kan man gå og lese I budsjettene, at da det plass til 30-40-50 personer der I 4 år. Men vi vet jo ikke hvor fort det tar, og det kan du regne opp, jeg har alle budsjettene på det. Vi kan litt om tall I Friend, og jeg kan litt om tall I det jeg har gjort, så vi klarer å sette opp et budsjett og holde det. Men det vi vet ikke når inntektssiden begynner å bevege seg. Og vi vet, det en del usikkerhetsmomenter som man har lagt inn en del marginer. Men at dette vil skape kunnskap, kompetanse, at det vil skape arbeidsplasser I Norge. Det var derfor vi valgte å flytte det til Norge. Jeg holdt på å gjøre det I Schweiz. Men jeg kan fortelle mye om hvorfor vi har valgt å gjøre det I Norge I stedet for Schweiz, men hovedsaken at Norge transparent. Vi har en tillitskapital I Norge som veldig god. Vi har en austerity, en sunt folkevett og en beina på bakken I Norge. Det som begynner å skje I ICO-økonomien globalt voldsomt boblete og veldig aggressivt og litt gale Mathias, for å bruke et godt gammelt. Jeg kommer fra Nordberg, rett oppi her. Jeg nok så level-headed, og på ubåt så lærte jeg også å bruke huet før jeg trykker på noen knapper. Så,
Så det å gjøre det i Norge, da bygger vi arbeidsplasser i Norge. Vi kan snakke med myndigheter, både finanstilsyn, skatt, forbrukerrådet. Husk på at dette her er salg, så her er det en del ting å tenke på hva gjelder angrefrist og hva gjelder garanti. Så en del ting, ikke sant? Så dette må vi tenke på okay, og passe på. Ok, så gjelder forbrukerloven på kjøp av tokens? Vi vet jo ikke, så vi har henvendt oss til forbrukere, og vi vet det mange ting vi ikke vet, så vi, derfor har vi henvendt oss til myndighetene. Finanstilsynet er vel kanskje mer nærliggende? Ja, men de snakker bare om securities. Når det ikke er verdipapir, så, ikke sant? Og skatt, de lurer litt på hva dette er for noe, ikke sant? Så her er vi, og det kommer an på token. Og det, så vi jobber jo med å dele kompetanse så mye vi kan, men jeg må jo drive butikk også. Og det betyr at vi gjør dette med åpne hender og åpen bok og transparent. Vi tror at det norske åpne samfunnet, digitale samfunnet vi har, med Brønnøysund, med Altinn, etc., det er egentlig veldig bra for investorer. Det er veldig bra for tokenøkonomi, fordi det er veldig gjennomsiktig. Det er ikke så gjennomsiktig i Schweiz. Det er ikke så gjennomsiktig i de andre landene som, altså ICO-er er mest, det er lov med ICO nå med, i Belarus, i Malta, Gibraltar, Singapore og Kypros og Schweiz. Ja, jeg gjør det hjemme i Norge, jeg tror det er best. Ja, for det er ingen som har funnet ut om det er lovene. Nei, for da gjør vi dette på en ryddig og skikkelig ordentlig måte, og så bruker vi de beste rådgiverne vi kan finne, og så setter vi en standard, og så snakker vi med myndighetene når de har lyst til å snakke med oss, og så finner vi gode, sunne løsninger, og det kan eksporteres. Og da er det mulig å få veldig, jeg kjenner masse selskaper, sikkert 20 i hvert fall som har tatt kontakt hittil, og det er før jeg har blitt kjent. Og det kan være at vi blir litt mer kjent nå, som ønsker å følge våre fotspor i Norge når vi har laget en runway som funker for ICO. Og da trekker vi til enda mer arbeidsplasser, enda mer kompetanse, enda mer verdiskapning her i Norge og enda mer skatt. Og det er bra for Norge, for Norden, for økosystemet vårt. Jeg har snakket med Tekes, som er den finske Innovasjon Norge-ekvivalenten. De er også litt som Investinor, de er et sted imellom, for de har også investeringsarmen i seg. De vurderer i dag å kjøpe tokens i vår ICO for å lære. De har også et mandatutfordring, men det er for å delta, for i dag så går det så fort i denne teknologien at du må gjøre sånn som jeg har gjort da. Jeg måtte begynne å kjøpe Ethereum for et år siden, og Bitcoin for et år siden. Og det angrer du kanskje ikke på i dag? Da må man jo ta litt risiko, men det er ved å gjøre ting at man lærer i dag. Og det går så fort at man kan ikke nødvendigvis se hele løpet før man må starte. Og man må bygge litt av veien mens man går. Og det er skummelt, ja. Men i dag så sitter jeg nok så rolig her og snakket senest med Investinor, som en av våre mange aksjonærer går, og de ringer meg jo, hvordan går dette her, skal jeg delta, ja, det må du bestemme selv, er det mye risiko? Ja, det er en del risiko. Hva tenker du, Arne? Så sier jeg, nei, vi har god risikokontroll i øyeblikket. Men det finnes noen svarte svaner der ute, det gjør det. Kommer du til å kjøpe tokens i... Ja, det har jeg kjøpt. Du har kjøpt allerede? Jeg har vært i pre-sale, ja. Ok. Ja. Er kursen forskjellig nå fra... Det er 20% bonus, så hvis du kjøper for 100 000 kroner i dag, så får du for 120 000 kroner i pre-sale. Mm-hmm. Den fylles ganske fort, så takk for at jeg får lov til å markedsføre den litt. Men det, man må vite at det er risiko. Finanstilsynet har kommet med en forordring, man må forstå det. Man må også da, som alle andre sier i dette... I denne litt sånn galskapen av akselerasjonen i digitale valutaer, at man må ikke sette penger som man ikke kan miste. Det må man gjøre. Men det betyr ikke at... Og det er klart det er noen tulipaner der. Det er jeg helt enig i. Men jeg skal ikke komme noen investeringsråd eller noen forordninger for hva folk burde og ikke burde gjøre. Det eneste jeg skal si er at blockchain-teknologien, og desentralisert hovedbok og ledger, det funker som bare det. At noen av disse enkelt digitale valutaene er hypet, og at de er populære av enkelt, at det er det man har hørt om.
eller den står överst på listen på CoinMarketCap eller nummer 2 eller nummer 3 på listen. Det ikke alle som skjønner hva det men de tar litt av risikoen likevel. Jeg tror det kanskje mange, og jeg også, kommer til å ha litt problemer for, å forstå. Det det virker nesten som at man I to verdener her. Ja. Det de som har eierandeler I toppselskapet, og som også eier prosjektselskapet. Og så det de som da putter penger inn og får tokens. Ja. Og du bygger verdi I prosjektselskapet, mm-hmm. som faller aksjonærene til gode. Ja, det kan du si, men... Og for at det da skal bli igjen noe på de som har kjøpt tokens, så må du på en måte ha en dobbelt pris da, på alt du gjør. Nei, det morsomme det at hvis du snakker med de som lever bare I tokens, da, og de mennesker du antagelig ikke har møtt, men jeg har møtt mange av dem, og det folk som prøver å ikke ha kontanter, og de prøver å ikke ha bankkonti, De prøver å leve I digitalvaluta-verden og kun det. De bryr seg ikke om equity. De bryr seg... De gjør ikke det. Jeg vet det høres veldig rart ut. Jeg tok meg tid å forstå også. Jeg kan si, ja, men hva med egenkapitalen? Hva med styret? Hva med aksjonæravtalen? Hvem eier IP? Ja, men det kan ikke være sånn at, at et selskap blir dobbelt så mye verdt bare fordi at det utsteder tokens. Nei. For det man tar jo på seg masse forpliktelser og kostnader ved å levere prosjektet. Så det kan man jo ikke gjøre. Jo, men det har man fått penger av. Ja, men så du har fått en omsetning, men du har også så du har fått en inntekt, men det også en utgiftspost som skal leveres. Mm-hmm. Og den så det vi gjør da, som gunstig for Friend Software Corporation og for våre aksjonærer, som jeg også det jo det at vi ved å gjøre dette så får vi vår største vi får en digital distributør. Som vi får hjelp til å bygge. Vi får bistand I å finansiere og bygge den distributøren. Vi får vår største kunde, for vi må levere software til den, og selge software til den, og tjenester til den. Som du får betalt for? Ja, mm-hmm. og vi eier en del tokens selv. Mm-hmm. Og vi har påvirkningskraft. Hvor mange tokens skal dere eie selv forresten? 12% til å begynne med. Okay. Og det har med å kunne, det en del... matematikk for oss å finne ut hvor mye man burde ha for å kunne påvirke, dytte en konsensusvolting. Da. Men nå har ikke vi tenkt å komme med så veldig gale svar eller forslag heller, men det ingen tvil om at man vil, etter hvert, det ligger også I whitepaperen, etter 18 måneder så vil vi begynne, vi har sagt at vi trenger 18 måneder til å tenke igjennom og få dette opp å stå med og hvordan smartkontrakten skal governes over tid. Og Friend Network, Friend Store, som da eid av Friend Network AS, vil etter hvert bli mer og mer autonomt. Og det hele hensikten her, at det blir en infrastruktur som vår kanal til markedet digitalt, men også andres. Og veldig mange andre, alle andre vil også kunne delta I den markedsplassen, og bruke den markedsplassen, og bruke den infrastrukturen. Både tilbydere og brukere. Hvor lang tid vil det ta å realisere det prosjektet her? Hvor lang tid vil det ta før prosjektselskapet og de aksjonærene får nytte godt av at dere begynner å tjene penger? Ja, de tokenholderne, eller aksjonærene? Ja, det må jo bli aksjonærene for tokensholderne. Det spiller jo for så vidt ikke noen rolle om dere tjener penger eller leier. Når det kanskje? Egentlig Friend Network og Friend Store åpner? Og det kan begynne å skje, det det som spørsmålet. Ja, inntekter en ting, men å tjene penger jo en annen ting. Ja, ikke sant? Det vi har I våre bøker regnet med, står I whitepaperen også, at vi regner med at den vil gå I, det må jo trottles hvor mange ansatte setter du inn, og det kan du passe på at du ikke går for fort I forhold til når du ser inntektene begynne å komme. Butikken vil åpne for første transaksjoner I løpet av slutten av året, 18. Det går såpass bort. Ja, for vi jo allerede oppe og går. Mm-hmm. Vi har en digital markedsplass innspe I dag I Friend, I Fiat-løsningen. Altså, vi har et fullt operativsystem up and running I versjon 1 igjen. Så det å sette denne over I decentralized mode, da, I blockchain mode, det en svær jobb, men den overkommelig. Og så det jo ikke verre enn at man begynner med et lite utvalg, det samme som skal du bygge et svært resort med fem forskjellige boenheter.
med mange eller fem forskjellige avdelinger med masse boenheter inni, så bygger du jo først bare kjøkkenet og fellesarealene, og så bygger du første blokka. Og lenge før du har begynt å sementere fundamentet til blokk D, så har folk begynt å leie I blokk A. Så du må liksom, det en del tankespill her da, men roadmappen vår ble også lagt ut I forrige års, var det vel? Og den ekstensiv. Og de som forstår IT godt og ser den, de blir blåst av banen. For det ingen som tror at det går an å bygge noe sånt så fort. Men det gjør det altså, for det har vært Hogne og min tekniske stab har gjort et fantastisk arbeid. Tiden vår har også gått veldig fort. Vi trodde kanskje at det her skulle ta 20-25 minutter. Da har vi holdt på I hvert fall mer enn det dobbelte. Wow! Gi meg noe å snakke om som jeg elsker, så kan jeg holde på for, I det evige. Jeg. Så jeg tror det at vi får følge opp igjen og ta opp igjen tråden når du ferdig med ICO-en. Ja, det blir forhåpentligvis med et stort smil I 9. mars en blokk eller maks eter. Så det kan gå fort og det kan gå sakte, men la oss håpe det, og så kan vi møtes inn I mars og forhåpentligvis smile av det.